folkens, i dag har jeg filmet meg en sminkelook. Det var egentlig bare litt tilfeldig, jeg hadde egentlig bare prøvd ut litt nye ting, og jeg ble veldig fornøyd med looken, veldig glad i sånne her type farger. Så ja, hvis du ikke har lyst til å se hvordan jeg har gjort denne sminkelooken her, så er det bare å fortsette å se på videoen. Jeg liker alltid å starte med øyebrynene mine, og i dag skal jeg bruke Pierre René sin eyebrow set, som har vært en av mine favoritter siste, for den har tre farger, altså en gelé. Og jeg synes den har vært veldig god, jeg har ikke hatt noen ting problemer med den, jeg liker den veldig, veldig godt. Jeg skal koste den til Nynes Jord til å ta på øynbryns pudder. Jeg bruker ikke noe annet, for jeg elsker denne her, den bare er så god. Og denne brynsfargen her holder hele dagen også, så ikke hatt noen problemer med dette papirene. Veldig fornøyd. Sånn, da skal jeg bare sette øynbrynshårene mine med en eyebrow styler, dette er fra Isadora. Den her har ingen farge i seg, så det er bare en helt klar øynbryn-gelé. Jeg har ikke prøvd den her før, så dette blir første gang jeg prøver den, så det blir veldig spennende. Å se, for jeg er jo så glad i den fra Anastasia. Hvis den her kan sammenlignes med den, så er det bare helt fantastisk. Så bringer jeg med Eyeshadow Primer Potion fra Urban Decay, som er min favoritt sånn øynskyggebaseprimer. Jeg legger den som jeg alltid gjør. Jeg legger den bare sånn, og så drar jeg den ned sånn, så jeg på en måte får det under øynene. Det blir alltid å legge øynskygge der også. Så går jeg inn med MAC Blank Type, og legger den over hele øyelokket, som er en base for de andre øynskyggene, og så legger jeg den også under brynet. Dette er en veldig lys farge, så denne her vil highlighte under brynet veldig, veldig fint, men også veldig naturlig, sånn at den er matt. Så går jeg inn med Makeup Geek sin Peach Smoothie. Det er en veldig sånn peachy, lys, fersken farge, egentlig. Denne vil bare gjøre det lettere etterpå, for å få de andre øynskyggene til å blande seg mer sammen. Så jeg bare legger den med en stor fluffy kost. Bruker Sigma E40. Så bruker jeg fargen Cocoa Bear fra Makeup Geek, som er en veldig sånn varm, fin, dyp mattbrun. Veldig glad i den. Den legger jeg bare i global linja. Dette er Sigma E25. Og så legger jeg den bare i global linja, sånn som dette. Så jeg bare legger den midt i global linja. Jeg fokuserer hverken hvordan opp sånn, eller ned sånn. Jeg kan bare presis sånn. Jeg legger den helt inn til øyekrogen. Den fokuserer selvfølgelig da mest blendinger på utsiden av øynene. Tar jeg den litt ut sånn, sånn at det ikke blir en hard kant. Blender seg litt naturlig opp sånn. Da tar fargen Bitten over fra Makeup Geek. Tar med den samme kosten. Dette gjør bare for å få looken litt mer mørk, eller liksom litt mer definert. Så den legger jeg egentlig bare rett over der som eller Cocoa Bear. Den fokuserer den mest på utsiden av øynene. Så synes jeg at overgangen kan bli litt hard fra det lyset her til det mørket her. Så jeg bare går inn litt med Peach Smoothie. Peach Smoothie igjen, og legger den bare helt i overgangen, sånn at det blir en sånn jevn overgang rett her. Så går jeg inn med Inglot sitt pigment i 81, som er et burgunder farget pigment, med litt sånn gullskin i seg. Hvis du liksom gjør øynene, hvis du ser øynene fra litt forskjellige vinkler, så ser faktisk pigmentet annerledes ut. Så det skal jeg bruke i dag. Jeg sprayer selvfølgelig kosten min med MAC Fix Plus, siden det er faktisk talt et must hvis du skal jobber med pigmenter, det må du mest, for det er veldig viktig. Så tar du bare det på en flat skyggekost, og legger det over hele øyelokket. Jeg vet ikke om dere kan se det når man er sånn på litt speilet. Som dere kan se, så er det av og til sånn noen lys, så er det faktisk litt gull. Og så går jeg inn med 63 pigmentet til Inglot. Dette her er mer glittrende og mer kopper. Det er litt mer sånn chunky i konsistensen, så her er det veldig viktig at du sprayer kosten med Fix Plus. Det legger jeg bare over det pigmentet her, sånn at det blir litt mer sånn kopper bronze i øyet. Sånn, så som du ser nå, så er det litt sånn harde kanter. Så jeg bare går inn med litt av den Cocoa Bear igjen, og så bare legger rett over, sånn at det blir helt sånn fin overgang. Blender jo litt sånn ned her i øyekrogen, sånn det blir litt sånn, ofte litt sånn harde kanter etter. Så et triks hvis du vil få pigmentet til å sette seg enda mer, og ikke dette alt for mye ned rundt forbi ansiktet, så kan du bare spraye litt Fix Plus, MAC Fix Plus, over øynene, sånn at det er akkurat som at du sprayer kosten, bare at nå setter du det enda mer. Så går jeg inn med Pierre René sin High Tech Eyeliner, som er faktisk blitt en ny favoritt hos meg. Jeg liker den veldig godt, den holder veldig lenge på. Og så liker jeg veldig godt applikatorene også. Så den bare legger på over, ja, og så lager jeg en ganske dramatisk wing. Så legger jeg på mascara, jeg bruker Big Fat Lashes fra Mio, som er en ny mascara. Jeg liker den faktisk veldig godt, og sånn ser kosten ut. Og så går jeg inn med Salon Perfect sine Demi Wispies, som jeg allerede har brukt en gang, så ja, jeg bare tar det på av kamera, siden, ja, det er bare det vi gjør. Nå som jeg prøver dippen og det, så bare går jeg inn og gjør ferdig resten av ansiktet, så går jeg inn og gjør ferdig øynene etterpå og har lagt på concealeren av det. Så jeg bare går inn med primer først. Jeg bruker MAC Prep & Prime Skin Refine Zone, som
En veldig fin primer hvis du skal ha sminke på veldig lenge, og vil at huden skal se matt ut, noe jeg vil. Så går jeg innom foundation, endelig. Jeg så ut som spøkelse i ansiktet i forhold til kroppen. Jeg bruker Estee Lauder Double Wear i 2W2 Rattan. Og for den har jeg ansiktet mitt med en beauty blender. Og som du ser, så passer den fargen høyt. Perfekt til halsen min, og det er der du må matche foundation til, ikke til resten av ansiktet. Så går jeg inn med Maybelline Age Rewind Dark Circle. Jeg klarer ikke å si dette her. Eraser Dark Circles. Ja, sånn sier jeg meg. Jeg har veldig lite igjen av denne her, så jeg legger bare den rett under øynene sånn. Og så legger jeg den også litt rundt nesa. Sånn, og så går jeg inn med en annen concealer. Det passer nemlig litt ekstra mye, og da bruker jeg NARS Radiant Creamy Concealer. Jeg har den i fargen Chantilly, og legger den bare rett opp på kinnbeinene her, der som jeg vil ha det spesielt lyst. Bruker den også ned nesryggen og litt på hagen. Blender selvfølgelig også dette her ut med beautyblenderen, så det er liksom min utrolig grell produkt. Jeg kan ikke leve uten denne svampen. Så går jeg inn med Chanel Bronze Universal, som jeg elsker. Jeg brukte den veldig mye de siste. Jeg legger den med en Real Techniques Contour Brush, og konturerer kinnbeinene litt. Eller rett og slett bronze opp ansiktet litt da, siden den er ganske varm i fargen. Men en perfekt bronzer bruker jeg nå, som min er nok litt sommeren. Så jeg bare bruker den og rammer inn ansiktet med. Altså rundt panna her. Dette vil jeg få panna til å se litt mindre ut. Og så bruker jeg selvfølgelig litt under hagen. Så går jeg inn med Makeup Store sin Illuminizer, som jeg... Denne her har blitt min ny favoritt. Jeg bruker den seriøst hele tiden nå. Jeg elsker den. Jeg brukte den på brystet mitt i dag, som dere ser, så bare gjør den så fin. Så jeg bare legger den på plasset der jeg vil ha litt ekstra glow, som er litt her. Bare legger det egentlig på hele kinnbeinet her. Så bruker jeg jo litt på nesa. Litt på hagen. Så bruker jeg Inglot Sculpting Powder i 503, som jeg har veldig lite igjen av, som dere bare ser på kanten her. Jeg bruker den her til å sette concealeren under øynene. Den har lysten vår opp fantastisk, og ja, det er ikke til å si mer. Dere vet hvor mye jeg elsker dette på dette her. Så setter jeg jo de andre plassene i highlighter, bare for å lysne opp ansiktet enda litt mer. Så går jeg bare inn og full for øynene. Jeg mikser Peach Smoothie og Cocoa Bear, og legger det under øynene. Jeg blender alt etterpå. Og så legger jeg bitten helt ytterst, akkurat mye opp på toppen av øynene. Så tar jeg bare blendingkosten min og blender det ut, sånn at det ikke er harde kanter. Så legger jeg litt eyeliner på våtkanten min. Jeg bruker Inglot sin Gel Liner i 77, som er den eneste som holder på meg. Så den legger jeg bare på våtkanten, både oppå og nede. Så går jeg inn med maskaren igjen, og legger maskara på vippen under øynene. Så går jeg inn med fargen som heter Nylon, og legger den i øyekrogen min, og litt under brynet også. Så jeg legger den bare sånn. Dette er min favoritt highlight å legge i øyekrogen, han er bare så intens. Bare lysne opp på akkurat den rette plassen. Som dere ser, nydelig, så legger jeg bare litt under brynet. Så setter jeg foundation og alt der med et Rimmel Stay Matte Pudder. Så går jeg inn med Mio Sunkissed Bronzer, som er en matt bronzer. Denne her er fantastisk, folkens. Den er fra siden som heter Beauty Jungle, som jeg just gjorde en sånn innkjøpsvideo på. Denne her er bare fantastisk. Så er den helt matt, og fargen er bare perfekt, for han er så naturlig, akkurat sånn som huden din er, liksom. Han er ikke sånn oransje i det hele tatt. Så lukter han skikkelig godt, og han lukter litt sånn som de Benefit Box-puderen. Så går jeg inn med blush. Jeg bruker Jordana, eller hvordan du sier dette merket, sin Touch of Pink blush. Den har jeg hatt i kolleksjonen min i sikkert 2 år, og aldri brukt. Jeg har faktisk aldri brukt den, jeg bare ikke synes den ser noe spesiell ut. Men jeg begynte å bruke den i det siste, og jeg har faktisk brukt den sånn hele måneden. Jeg har brukt den hele tiden. Og det er min ny favoritt blush, sånn av absolutt alle her. Men se hvor dyr det er. Dette her er min ny favoritt blush. Fargen er bare perfekt. Altså, det er bare et eller annet med når du finner den perfekte blushen. Det er en lang journey. Endelig funnet den. Så highlighter så bruker jeg Becca Shimmering Skin Perfector i fargen Opal. Som er en veldig fin sånn champagne-bronzy highlight. Og denne her er bare dødsfin. Så den bruker jeg på toppen av kinnbeinene her. Sjekk den gløden, det er helt sjukt.
Liggende og lytte ned nøstryggen, sånn. Legger den på armorbun og lytte på haga. På leppen så er det stått litt mellom å bruke NYX Soft Matte Lip Cream eller Raquel leppestiften til NARS. Men jeg tror jeg skal bruke denne her, for jeg har ikke prøvd den enda. Jeg er litt spent på den. Det er NYX Soft Matte Lip Cream i fargen Stockholm. Så et tips hvis du føler at leppefargen blir litt for mørk. Den blir ikke så litt for mørk og sånn, men det er bare at jeg følte den egentlig litt for mye igjen med øynskyggen. Ta bare litt concealer. Og legge midten av leppen. Ja, så det gjør leppen litt mer nude. Så avslutter jeg med Urban Decay D-Slick Makeup Setting Spray. Bare for å få sminket til å holde hele dagen. Og så bare på kinnene her som jeg har highlight, så ligger jeg og bare bruker litt av MAC Fix Plus. For den får alle sånne pigmenter til å komme mer frem, så for eksempel på highlighten, så får den highlighten til å se mye mer intens ut. Sånn her ble da det ferdige resultatet. Jeg håper dere synes sminka ble fin, jeg ble veldig fornøyd. Jeg har faktisk filmet denne videoen her på børsdagen min, så er faktisk børsdag i dag, men den kommer sannsynligvis ikke ut den dagen jeg er børsdag. Men så dette vil bli min sånn børsdag-sminkelook. Så ja, håper dere synes den var fin. Hvis dere synes det, så gjerne videoen en tommel opp, og gjerne kommentar i kommentarfeltet hva dere synes om den. Så skal vi se i neste video. Ha det bra!